Hallo, velkommen til min butikk. Sett deg ned og la meg vise deg alle mine deilige, deilige krystaller. De er flotte krystaller, de er fantastiske, og de er helt autentiske. Bare se. Alle disse kan bli dine, vet du. Men de har sin pris. Men hei, og velkommen til Brettspill med Tarikas. Dette er en videoserie hvor jeg tar frem med Brettspill og Kortspill, forteller om det, og så til slutt, hva jeg synes om det. Dette er Splendor. De kristallene her, som er så flotte og fine, de følger ikke med dette spillet her, men jeg har masse til overs på Ascension, så hvorfor ikke? Her er Splendor. Disse kristallene derimot, det er juveler og sånne ting. Det er flotte komponenter med ordentlig, jeg vet ikke, keramisk følelse. Jeg klarer ikke å fortelle via linser, men det er flotte, flotte vekt på dem. Og ja, det er rett og slett kule komponenter, altså, jeg kan leke med disse her ute og tenke på spillet. Så flott er det. Men spillet, det handler om å handle juveler, og ved juveler så får du enda mer juveler. Jeg vet ikke hvordan det funker sånn tematisk sett, men jo mer av en type juvel du har, jo mer rabatt får du hvis du kjøper mer av den juvelen. Så hvis jeg har 100 kroner og har lyst på 100 kroner til, så får jeg 100 kroner rabatt. Og da har jeg 200 kroner, og hvis jeg kjøper 200 kroner til, så kan jeg få 200 kroner rabatt. Og hadde det bare funket sånn for ordentlig. Her ser du menyen, så å si. Du kan kjøpe alle disse kortene, og de gir deg da seierspoeng som står oppe til venstre her. Og du får en sånn en juvel i, som verdi da. Her er da de forskjellige komponentene som viser hvilke juvel du kan få tak i. Og spillet er veldig enkelt. Du har en handling å gjøre hver runde, og du kan velge mellom å ta tre forskjellige av disse juvelene, eller to av en. Det er en handling. Handling nummer to, det er å kjøpe et av de kortene her. Og du kjøper det ved å betale det som står her. Så hvis jeg hadde hatt minst tre svarte nå, kunne jeg betalt de for å kjøpe det kortet her. Og da legger jeg det foran meg. Kommer nytt. En annen handling, det er å ta og reservere et kort. La oss si at jeg har lyst på det kortet her i fremtiden. Eller det eller noe. Og jeg tar det før du får sjanse å kjøpe det. Så tar det på hånd. Og jeg får en sånn joker-markør. Den siste handlingen, det er å kjøpe kort fra hånd. Så enkelt er spillet. Og så kommer det seg innledningsvis. Si at jeg har dette. Dette er mine kort. Dette er mine juveler. Jeg har lyst til å kjøpe noe. Si at jeg har lyst til å kjøpe den her. Dette kortet koster en blå juvel, to grønne, en rød og en svart juvel. Så da må jeg kjøpe det. Så da ser jeg på hva jeg har for noen av verdier som jeg kan kjøpe kortet her. Du ser at jeg har to blå, så det gir meg potensielt to blå i rabatt på kortet. Det koster bare en, så er den gratis på blå. Grønne trenger to av. Jeg har en der, og har en her. Denne må jeg betale. Denne slipper jeg betale. En rød, det har jeg også. Og en svart, det har jeg også her. Flott, da betaler jeg kun disse to. Og så får jeg en hvit igjen. Nå har jeg et hvitt kort, som gir meg en rabatt på hvite kjøp i alle fremtid. Nå som her, en rabatt der og en rabatt der. Veldig greit. Og sånn akkumulerer du kort med poeng, og holder på til noen vinner. Så det du egentlig gjør i spillet, det er å bygge en motor. Du starter med ingenting, og så kjøper du litt ressurser, eller du tar litt ressurser, og så kjøper du nye kort, som da blir del av motoren. Og etter hvert så vil motoren gå i gang og drive seg selv, og du kan bare ta nye ting uten å tenke særlig på det. Og det er det som er litt kult med spillet, du får følelsen at du bygger noe. Det er du som er i kontroll og ansvar for å sette i gang denne motoren, og for å tjene inn lettere måter å få tak i nye kort på. Og til slutt så er det den som har fått ekstra poeng som vinner, og det er poengene som står her. I tillegg så kan du bruke motoren din til å få tak i sånn innflytelse fra forskjellige, sikkert kjente figurer, men veldig mektige figurer. Og det står her hva de har lyst på av juveler. Så du trenger bare å samle i tilfellet her fire røde kort og fire grønne kort for å få det kortet her. Men pass på for det, det er bare en til hver spiller. Eller hvis du får denne, så kan ingen andre spiller ta den fra deg. Så du kan få tak i flere, så du må skynde deg og være førstemann til mølla. Og så er enkelt er spillet i seg selv, og likevel så er det så engasjerende. Det er så mye å tenke på. Du føler at du gjør noe konstruktivt hele veien.
Og det nesten aldri en tur du bare sier pass på. Altså, du kan ikke gjøre noe. Du kan ikke si pass, men det alltid noe du kan gjøre, og det veldig sjelden du ikke gjør noen ting. Så som reglene spiller med folk, så får jeg inntrykk at det spiller like, så de gjerne tar omkamp, for de forstår endelig spillet etter en runde, hvordan skal bygge opp motoren, og hva som lurt å satse på. Og så kan du ta en ny runde etterpå, og så prøve å fokusere mer på det du vil. Da skjønner du på en måte strategien bak spillet, du skjønner mer priserne, og følger med på alle spillere, ikke minst. For disse her heltene, eller ikke heltene, men disse innflytelsesrike personene som på toppen, de har vært 3 poeng, og det ganske mye. Men, personlig, så synes jeg spillet litt kjedelig. Jeg forstår spillet, jeg har også gleden av å bygge en motor, men det ikke noe annet enn det. Du bygger en motor, og neste gang så bygger du motor, og neste gang så bygger du motor. Det min følelse, men... Som regel de spiller med, de har veldig godt inntrykk av spillet, og de liker det godt. Så jeg må nesten si at dette en slags anbefaling. For det lett å få bordet, det flotte, lettere komponenter. Og alle kan forstå spillet, det såpass enkelt å bygge opp, og alle kan vinne også. Jeg har spilt det her med voksne barn også, som forstår å spille veldig godt, og så vinner å spille også. Så, en slags anbefaling. For meg, jeg kan godt spille det, hvis noen foreslår det, og jeg kan lære dem det. Men det ikke et som jeg selv tar frem på bordet. Ok, takk for at du så på denne episoden av Brettspill med Dragas. Jeg håper å se deg igjen i neste episode. Da tror jeg vi skal snakke litt mer om superskurker. Det høres ut spennende ut. Snakkes.